Hallo, hallo, det er Nordexio, og velkommen tilbake til This War of Mine. Det er dag 18, og Svetta har faktisk vært ute og hamstret inn litt ting og tang. I made it without a single scratch, ja, men det er bra. Vi fant ikke så veldig mye, men vi har fått tømt området nå i hvert fall. Vi skulle hatt et brekk igjen, og så fått åpnet et skap. Hvis jeg husker rett nå, så var det et skap på den forrige zonen som vi skulle vært inne i. Det skulle jeg faktisk ha gjort, altså. Det skulle jeg faktisk ha gjort. Så vet jeg at du skal bare gå og legge deg med en eneste gang. Og du er litt trøtt, du også. Skal vi se, hvorfor ligger du i senga? Du er slightly wounded, du, Boris. Ok, men jeg tror bare du skal komme deg opp, Boris, for jeg tror Bruno trenger senga. Ok, vi må få til litt alkohol og sånn her. Han er litt treg, han her. Da står jo det strong but slow. Så skal vi se, vi må lage litt mer alkohol her. Skal jeg bare bruke alt vannet? Vi må lage mat igjen i morgen. Ja da, jeg bruker alt vannet, og så får vi hive på et ekstra filter. Mener på at jeg lagt noen filter, så det skal vel gå greit. Sånn. Ja, da får vi 4 liter til der, så det er bra. Forhåpentligvis så får vi sorte på 2 sånne i dag. Så vi får nok til mat. Hvorfor har ikke jeg suttet mer i feller her? Hvorfor har ikke jeg suttet? What? Jeg har glemt å sette fertilizer i feller, jeg jo. Tydeligvis. Oh wow, så treger han det redda. ok, skal vi se. Fertilizer, make. Og sånn. It's just a flesh wound, but it hurts. Ja, men det går fint det. Ok, da er det en som vil trade her. Skal vi se. Skal vi se, hva har du i dag, Franco? Hva har jeg å trade med her da? Jeg har bare 2 flasker med alkohol, vet du. Ok. Ok. Jeg vil gjerne ha... Jeg tror faktisk vi må begynne å tenke på litt sånne ting jeg nå, altså. Ok, du skal i hvert fall få de 2 av meg. Og da vil jeg ha sukkeret ditt. Sånn. Og så vil jeg ha deg. Plank har vi en del av, så da går vi for litt components. Ok, det er kun det han godtar. Jeg vet liksom ikke om jeg trenger ammo. Jeg har liksom ikke pistol enda, men jeg er så redd for det at når jeg får pistol endelig, så har jeg liksom ikke skudd. Men jeg har saker og ting her til å lage patroner og sånn, så vi satser på det. Det er en deal, Franco. Det er alt jeg vil ha i dag, du. Nei, det er det ikke. Oi. Ja. Jeg ser alkoholen er jo snart ferdig her, så vi kunne jo trade mer, men det er noe så. Vi ses. Hva er det? Ikke helt enig om hvem som skal lukke døra her. Sånn. Ok, men da må vi visst bare vente litt til vi har fått vann her, før vi kan avslutte dagen. Det er ikke noe spesielt jeg bør bygge her, er det det? Skal vi se. Kunne jo for så vidt lagt det som feller til. Nei, vi bare venter. Men nå kan du gå og legge deg, Boris. Nå er Sveta våken, så da kan hun ta seg av arbeid og slikt. Hvordan er det med å lage en pistol? Ok, vi trenger en broken pistol. Hvis vi finner en broken pistol, så har vi en pistol. Så det er en god ting. Jeg tror denne episoden her kommer til å bli litt kort. For jeg vil tilbake til der vi var sist nå. En siste gang. Og så får åpne dette her skapet. Eller gjorde vi det? Jeg husker ikke om vi gjorde det, folkens. Vi hadde ikke brekkjern med oss. Nei, jeg tror ikke vi gjorde det, altså.
Så vi skal gjøre det denne episoden her, og derfor blir det mest sannsynlig en veldig kort episode, men det er noe så. Jeg vil gjerne dele episoderne opp i en og en dag, så... Og sånn, jeg har ikke mer filter. Vi må lage filter. Åh, det skulle jeg ha tradet fra en Franco. Jeg skulle ikke ha sendt den om gården med en gang. Ta og lag to stykker av deg. Jeg har ikke lyttet på radioen på en stund nå. Jeg burde kanskje bare sjekke den kjapt. Det kunne vært en idé. Jeg har begynt å spille dette spillet her en del på iPad også. Faktisk veldig gøy å sitte og spille det på iPad når du kjeder deg litt. Slipp å sitte med en svær PC-monitor foran deg. Du bare sitter eller ligger i sofaen og ser på TV, og så spiller du This Long Dark, ja. Yes! This War of Mine. Oh wow, This Long Dark. Det er This Long Dark, folkens. Ok, hva var de sko, hva var de sko, hva var de sko? Jo, radioen. Jeg har spilt litt for mye The Long Dark i det siste, tydeligvis. Så da blir det This Long Dark. This Long Dark of Mine. Wow. Ok. Cigarettes and tobacco are available in Pogrom once more. How it exactly came about remains a mystery. Terrorists include smugglers, corrupt military officials and foreign aid. Okay. Famine and disease reign over the ravaged city of Pogrom. Death takes here it all due with no access to food, clean water or medical supplies. Yeah. It's cool outside. Ja, okay, men då är det inte några spesielle nyheter, men vet jeg at tobakken er ikke så veldig verdifull lenger. Så, ok. Det er greit. Men vi tar det enda dagen. Og så... Det står 100% her, men jeg tror ikke vi var inne i det skapet. Så du, Svetta, du skal ut en gang til. Boris, du er strong, så du skal holde vakt. Jeg vet du er litt slightly wounded, men det går bra. Bruno, han er slightly sick, så det er bedre at han blir frisk, at ikke han blir enda sykere. Og da, Sveta, skal du ta med deg Brekkian. Og Scavenge. Så dette her, nå skal vi ikke gjøre så veldig mye, folkens. Nå skal vi bare inn, åpne skapet og komme oss ut igjen. Og så er vi ferdig med episoden. Så det blir en kort episode i dag. Men da blir det jo en til episode i dag, da. Sant? Så det blir dobbelt. Det blir dobbelt i dag. Hvor var det skapet hen da? Der er det. Du kan springe, Sveta. Du kan ikke... I'm so grateful. Han er fortsatt glad, han karen der, altså. Hæ? Var det ikke det skapet da? Har jeg vært inne i det? Ikke si jeg har vært inne i det. Jeg har vært inne i det, wow. Det er ikke så lett å huske på alt, folkens, men vi har tydeligvis vært inne i det skapet der med. Sikkert mange som sitter og irriterer seg nå når de sitter og ser på. Ja da, vi har vært inne i det med, det er ikke flere skap i hvert fall. Så unødvendig det var. Jeg hadde en følelse for at vi var inne i skapet, for jeg kan minnes at vi... Låste opp, eller rev opp skapet, og så fant vi ikke noe spesielt. Så jeg forstår ikke helt hvorfor... Men så tenkte jeg, lurer på om det var bak det der Iron Bar, så at vi ikke fant så mye. Så skal jeg sjekke her oppe, i tilfelle hva det skapet var. Nei, det var det skapet der. Men bare spring opp og sjekk for det om, Svetta. Da var jo dette her en veldig bortkastet natt. Hva var det da? Oi. Ja. Så sånn går det noen dagene. Da kan du bare komme deg hjem igjen, Sveta. Som sagt, det ble en kort episode. Da kommer straks en episode til, folkens. Hvis du lurer på hva tid den kommer, sånn, så bare sjekker du ut at dexjul.no. Nå er det en kalender der som viser hva tid episoder som kommer. Sorry at jeg bommet litt her nå, det er jeg som rotet. Ikke glem å trykke like, ikke glem å abonner. Ta-ta!